Hey guys, it's TBC. I am in Lillestrøm, Norway, at a food show, food and wine show, with Mr. Norway. And it's really fun because there's a ton of food here and wine. Not a lot of it I would eat, which is probably good because it's meat and cheese and stuff like that, but that's okay. And they have a really cool juicer over there. Oh wait, that's Mr. Norway! But really, there is a juicer over there. And here's the view. Her er det plass til 8 på ett brett. Skal vi kjøre i gang noe dampa grønnsaker? Perfect little round eggs. Vi setter rasjonal selvkontensenter i nedkjøring for å dampe grønnsaker. Vi skal dampe grønnsaker. Asparges, sukkererter, pølser og sjømat i en ovn samtidig. Det har du gjort. Du har i hvert fall ikke kokt i en kjele. Like that, like a Madonna headset. Hvordan hadde det vært hvis du kokte i en kjele? Umulig, egentlig. På grunn av irrasjonal selvkoking.